Samarbeidsutvalget i barnehagen, SU, hva er det? Dette foredraget er et foredrag med tips og råd til deg som forelder, ansatt og styrer i barnehagen for å få til et godt samarbeidsutvalg i din barnehage. Vi i Foreldreutvalg for barnehage vet at mange lurer på hva skal vi gjøre i SU? Hvilke oppgaver har vi, og hvilket mandat har vi i barnehagen? Og hvordan skal vi få til et reelt samarbeid i samarbeidsutvalget? Vi håper at gjennom dette foredraget at vi skal kunne gi deg gode tips og råd, slik at du kan føle deg trygg for å gjøre et godt arbeid i samarbeidsutvalget. Enten om du er forelder, ansatt eller styrer. Det vi skal se på i dag, det handler om hvem sitter i SU. Hva skal SU gjøre? Hva sier lovverket om SU og foreldrerådet? Forskjellen på foreldreråd, FAU og SU, det er det mange som lurer på, og vi skal oppklare det i dag. Det er ulike roller i samarbeidsutvalget, det skal vi også se på. Innhold i vedtekter, hvilke saker skal opp i SU, og det er lurt å ha et årsskjul for SU-arbeidet. Dette skal vi også se på slutten av foredraget. Helt til slutt så går vi gjennom hvordan gjennomføre et samarbeidsutvalgmøte. Vi håper at disse temaene kan være med på å trygge deg i rollen som medlem av samarbeidsutvalget i din barnehage. Når den er helt ny da, så er det mange ting man lurer på. Og aller først så kan man jo lure på hvem som sitter i SU, i samarbeidsutvalget i barnehagen. Og i samarbeidsutvalget så sitter det foreldre, ansatte og styrer eller eier. Dette varierer litt fra barnehage til barnehage, om man er kommunal eller privat. I kommunale barnehager så er det også politikere som kan sitte som eiers representant. Hvem som bestemmer hvem som skal sitte i samarbeidsutvalget, det er foreldrerådet i din barnehage. Det vil si at alle foreldrene i barnehagen er med på å bestemme hvilke foreldre som skal sitte i SU. Men hva skal SU jobbe med? Det kan man jo lure på. Men det er barnehageloven som bestemmer hva mandatet til SU er i alle barnehagene i Norge. Og denne barnehageloven sier at samarbeidsutvalget det skal være et kontaktskapende og rådgivende og samordnende organ. Men det er jo mange ord som man kanskje lurer på hva betyr egentlig dette her da? Skal vi gi råd til barnehagen? Hvordan fungerer dette? Og et eksempel på det kan være at barnehagen opplever at det er mindre barn som søker plass i barnehagen. Og man ser at man må omorganisere avdelingene. Man klarer ikke å få til de samme barnegruppene som man hadde tidligere. Da tar styrer eller eier i barnehagen og legger saken fram for SU. Slik at både foreldre og ansatte kan komme med råd og tips til barnehagen om hvordan en slik organisering vil påvirke barnehagetilbudet til barna. Da er det viktig at både foreldre og ansatte kommer med muligheter. Hva er det positivt med denne endringen for barna? Og hva kan være utfordrende? Hvilken informasjon skal foreldrene få for å holde seg oppdatert på den endringen som barnehagen vurderer? Når SU har bestemt seg for tips og råd de ønsker å gi til barnehagen, så tar styrer og eier dette med seg tilbake til arbeidet. Og det er til slutt barnehagen som bestemmer. Men da har du som forelder og du som ansatt hatt muligheten til å gi barnehagen gode råd, slik at de kan ta et best mulig valg når de skal omorganisere barnehagen. På denne måten så er det et demokrati i barnehagen der alle får lov til å komme med innspill. Når man skal jobbe eller være en del av et samarbeidsutvalg, så er det viktig å vite at det er noen lovverk som regulerer dette arbeidet. Det er 2 lovverk som du som medlem av samarbeidsutvalget bør kjenne til. Den ene, det er den røde boka som er barnehageloven. Her er det tydelig hva som samarbeidsutvalget skal jobbe med. Når det gjelder den gule boka som er rammeplan for barnehager, så her står det en del om foreldresamarbeid generelt i barnehagen, samtidig som er dette dokumentet viktig å ha med seg når man skal diskutere andre saker i samarbeidsutvalget. I barnehageloven så står det tydelig i paragraf 4 foreldreråd og samarbeidsutvalg.
For å sikre samarbeidet mellom barns hjem skal hver barnehage ha et foreldreråd og et samarbeidsutvalg. Foreldrerådet består av foreldre til alle barna i barnehagen, og skal fremme deres felles interesser og bidra til at samarbeidet mellom barnehagen og foreldregruppa skaper et godt barnehagemiljø. Det i forskrift etter paragraf 15 satt maksimalgrense for foreldrebetaling, det bare foreldrerådet som kan samtykke til at foreldrebetalingen endrer seg. Samarbeidsutvalget skal være et rådgivende, kontaktskapende og samordnende organ. Samarbeidsutvalget består av foreldre og ansatte i barnehagen, slik at hver gruppe likt representert. Barnehagens eier kan delta etter eget ønske, men ikke med flere representanter enn hver av de andre gruppene. Barnehagens eier skal sørge for at saker av viktighet forelegges foreldrerådet og samarbeidsutvalget. Og det dette lovverket som legger til grunn det arbeidet som dere skal gjøre i samarbeidsutvalget i din barnehage. I barnehagen så det jo mange rådsorgan. Det både foreldreråd, samarbeidsutvalg og FAU. Og vi i FUB vi får mange henvendelser fra dere foreldre og barnehagestyrere, der dere lurer på forskjellen mellom disse rådsorganene. Og for å kunne gjøre en god jobb i samarbeidsutvalget og vite hva dere skal gjøre akkurat der, så det lurt å ha en oversikt på hva de ulike rådsorganene i din barnehage skal gjøre. Når det gjelder foreldrerådet, så det et lovpålagt organ som står i barnehageloven i paragraf 4. I foreldrerådet så det alle foreldrene i barnehagen. Og de skal velge representanter til samarbeidsutvalget SU. Men hva gjør foreldrerådet da? Det det jo mange som lurer på. Og det vil variere fra barnehage til barnehage. Og det derfor vi i Foreldreutvalg for barnehage FUB ønsker at dere i barnehagen din lager vedtekter for foreldrerådet. Hvordan ønsker dere å ha det akkurat i din barnehage? I foreldrerådet så diskuterer dere saker som foreldrene melder inn, men også som samarbeidsutvalget SU bringer med seg fra sine møter og inn til foreldrene, der man ønsker konkrete innspill på de sakene samarbeidsutvalget jobber med. Men hva gjør barnehagen da i et foreldreråd? Som sagt så det viktig at i vedtektene til barnehagen så står det konkret hva skal barnehagen bidra med i foreldrerådet i din barnehage. Et eksempel kan jo være at styrer deltar når det nødvendig, slik at man kan legge til rette for gode diskusjoner, slik at styrer kan legge fram sakene på en god måte, sånn at du som forelder får god informasjon for å kunne gi din stemme tilbake på saken. Barnehageeier skal også sørge for at saker av viktighet blir lagt fram. Så du som forelder skal være trygg på at skjer det store endringer i din barnehage, så styrer og eier pliktig til å gi deg god informasjon om denne endringen, slik at du kan være med og bidra med din stemme inn. Styrer og barnehagen skal også legge til rette, slik at det kan avholdes møter. Så det rådsorganet dere sitter i, dere som sitter i SU. Det også lovpålagt organ. Og her skal det sitte like mange foreldre som ansatte. SU det et rådgivende og kontaktskapende og samordnende organ. Og det foreldrerådet, altså alle foreldrene i barnehagen, som velger dere som skal sitte i samarbeidsutvalget. Samarbeidsutvalget har også taushetsplikt i saker som dere diskuterer. Hva gjør SU da? Her det viktig igjen å huske på at vi i Foreldreutvalg for barnehage FUB, vi anbefaler dere å lage vedtekter for SU-arbeidet i din barnehage. Dette for å kunne gjøre det forutsigbart for alle som skal delta, både for deg som styrer og deg som foreldre og ansatt. Vedtekter gjør at du kan føle deg trygg på at dette riktig i din barnehage. Samarbeidsutvalget det behandler saker som meldt inn fra foreldrerådet
eller som personalet ønsker å diskutere, eller som styrer og eier ønsker å diskutere. Samarbeidsutvalget skal også godkjenne barnehagens årsplan. Viktigste oppgaven til samarbeidsutvalget er å ivareta samarbeidet mellom dere foreldre og barnehagen. Hva skal barnehagen gjøre da i et sånt samarbeidsutvalg? Jo, styrer skal kunne delta, og ofte så er styrer også sekretær. Det er barnehagens eier som kan delta på eget ønske. På kommunale barnehager så er det ofte en politiker som deltar på vegne av eier, og i private barnehager så er det ofte styrer som er eiers representant. Barnehagen har ansvar for å legge frem saker av viktighet. Hvilke saker som skal opp, bør dere sette ned i et årshjul, slik at dere vet at viktige saker for dere kommer på agendaen på riktig tidspunkt i løpet av året. Så da har vi vært gjennom foreldrerådet og samarbeidsutvalget. Den viktigste forskjellen her, det er at foreldrerådet er alle foreldrene i barnehagen. Og samarbeidsutvalget, der er det representanter for foreldre og ansatte og eier. Og hovedmålet for samarbeidsutvalget er jo at dere skal få til et godt samarbeid, der alle får mulighet med å komme med innspill på barnehagens arbeid. Men så er det jo også mange barnehager som har et foreldrenes arbeidsutvalg, FAU. Her er det viktig å huske på at FAU, det er ikke lovpålagt. Derfor så behøver ikke barnehagen å ha dette. Men mange barnehager velger å ha det likevel, slik at organiseringen kan fungere til det beste i den barnehagen. Det er foreldrerådet som eventuelt velger representanter også til FAU. FAU har representanter fra alle avdelingene i barnehagen, slik at alle foreldrestemmene fra hver avdeling kan ha et organ de kan samles på. Hva gjør FAU da? Hvis du har et FAU i din barnehage, så anbefaler vi også her å ha vedtekter. Dette fordi vedtekter gir en trygghet, slik at alle vet hva dette utvalget skal gjøre. Det gir en trygghet for de som er med i FAU, men det er også en trygghet for de som er rundt. De vet hvilke saker som skal tas opp hvor, og så videre. FAU kan ha møter etter ønske, men dette står da i FAU sine vedtekter. Hva gjør barnehagen da i et FAU? Barnehagen informerer om at barnehagen har et FAU, samtidig som de legger til rette slik at de kan få gjennomført møtene, og at det gjøres kjent vedtektene for rådsorganet. Så hierarkiet på foreldresamarbeid på gruppenivå i barnehagen er at nederst så kommer foreldrerådet, der alle foreldrene er. Så kommer FAU, hvis du har det i din barnehage, og på toppen så er det samarbeidsutvalget SU. I et SU så er det jo ulike typer roller. Og hvis du som forelder lurer på hva du skal gjøre, så er det jo viktig å huske på at der du er valgt inn i samarbeidsutvalget på vegne av de andre foreldrene. Du må holde foreldrestemmen høyt. Du må huske på at du skal ta avgjørelser og bringe inn gode råd til barnehagen på vegne av alle foreldrene og alle barna. Det må huske på barnekonvensjonen, og i forhold til det med barns beste, blir viktig i alle avgjørelser dere skal ta. På det første møtet, når dere møtes, når dere har startet et samarbeidsutvalg, det er jo at dere velger leder og nestleder. Det er som regel foreldrene som er leder og nestleder i et samarbeidsutvalg. Og hva din rolle blir da, det står da i barnehagens vedtekter. Her skal det komme tydelig fram hva du får ansvar for når du blir enten leder eller nestleder i ditt samarbeidsutvalg. Når du er ansatt i et samarbeidsutvalg, så er det også viktig at du bringer ansattstemmen inn i samarbeidet. Her er det jo viktig at både foreldrestemmen og ansattstemmen diskuterer seg fram til gode løsninger for å gi råd til barnehagen. Styrer og eier skal legge fram saker, og det er viktig at du som styrer er lyttende, og at du lytter til alle perspektiv. Her er det mye å hente for å ta gode avgjørelser.
når du skal bestemme videre arbeid i din barnehage. En politiker kan møte, og en politiker der mest for å lytte og få god innsikt i barnehagen i sin kommune. Politikerne kan også ta med seg innspill som dere diskuterer, eller saker som dere opptatt av, videre til sitt politiske parti, eller til sitt utvalg, sånn at barnehagesaker kan løftes på kommunalt nivå. Nå har jeg jo vært inne på flere ganger hvor viktig disse vedtektene Vi i foreldreutvalget, vi får ca. 300 henvendelser i året, med rådgivninger fra foreldre rundt omkring i hele Norge. Vi ser at mange av de spørsmålene som stilles rundt dette her med rådsorgan, samarbeidsutvalg, foreldreråd og FAU, mange av disse spørsmålene kunne vært unngått hvis man hadde hatt vedtekter. Vedtektene gir som sagt en forutsigbarhet og en trygghet på at dette rett i vår barnehage. Det viktig å få ned. Hvordan skal vi velge representanter til samarbeidsutvalget i vår barnehage? Skal det gjøres på høsten? Skal vi velge 2 personer? Og så videre. Antall møter. Skal vi møtes 4 ganger, 3 ganger, 2 ganger? Dette helt opp til dere, men sett det ned i et vedtak, slik at dette blir tydelig for alle. En ting som vi får mange henvendelser om under dette her med rådsorgan. Det sakslister og referat. Mange samarbeidsutvalg har ikke gode rutiner rundt dette her med å lage en saksliste. Hvem skal få lov til å spille inn saker, og så videre. Skal sakslista gjøres kjent hos de andre foreldrene i barnehagen? Og hvordan skal det gjøres? Skal det legges ut på barnehagens lokka hjemmeside? Skal det henges opp i garderoben? Det her løses ulikt, men lag dere rutiner hvordan gjøre sakslistene kjent hos de andre foreldrene i barnehagen. Det samme gjelder referat. Referat fra et samarbeidsutmøte kan være viktig for alle foreldrene å få med seg. Hvordan vil dere ha det i deres barnehage? Hvor ønsker dere å legge det? Hvordan skal det gjøres kjent for de andre foreldrene, slik at de som ønsker det kan følge med på saker som diskuteres? Skriv dette ned i vedtektene deres. Dette med ansvarsfordelinger har vi vært inne på. Hva oppgaven til en leder? Hva oppgaver til nestleder? Dette gjør jobben lettere for alle. Hvilke saker som skal opp, og ha dette med årsskjul. Lag et årsskjul med når dere ønsker å ta opp sakene, og legg det inn som et vedlegg til vedtektene. Taushetsplikt, hva det? Og hvordan skal vi i samarbeidsutvalg forholde oss til dette? Skal vi skrive ut på et skjema? Skal vi bare ta det muntlig? Det blir opp til dere som barnehage, men lag dere gode rutiner, slik at det klart for alle. Hva gjør vi ved uenigheter og konflikter? Det også noe vi i foreldreutvalget FUB får henvendelser om. Og det kan gå på uenigheter mellom medlemmene i samarbeidsutvalget, og det kan også gå på uenigheter mellom styrer og ledere i SU. Når det først oppstår konflikter, så kan jo det være utfordrende. Derfor det lurt å ha gode rutiner på dette før eventuelt utfordringer skjer. Hva styrers jobb? Hva konkrete? Hva konkret skal styrer bidra med? Skal den skrive referat? Skal den møte opp? Har den stemmerett? Og så videre. Lag tydelige retningslinjer. Vi ser også det at endring av vedtektene kan være lurt å ha rutiner på. De vedtektene man lager i dag, kan jo hende at man ønsker å endre de om noen år. Da det viktig at man har gode rutiner for hvordan dette skal gjøres, slik at alle parter kan bli involvert i den prosessen. Det må jo ha et godt SU. Det handler jo om å diskutere saker av viktighet. Det handler jo om at du som forelder og ansatt sammen med barnehagen skal kunne diskutere saker som betyr noe for dere, som dere synes viktig. Derfor så kan sakene fra barnehage til barnehage variere. Men noen av de sakene som vi anbefaler å sette på agendaen,
kan være for eksempel kvaliteten i barnehagen. Hvordan ønsker vi å ha det her hos oss? Trenger vi noen tiltak nå for å få det bedre? Skal vi kartlegge kvaliteten i våres barnehage? Og hva skal vi gjøre med resultatene? Disse tingene jo ting dere kan drøfte i samarbeidsutvalget. Og finne ut sammen hva ønsker vi. Videre så det jo brukerundersøkelser, man kan diskutere bemanning. Mattilbudet i barnehagen ofte et tema mange foreldre opptatt av. Dette kan diskuteres både i forhold til hva skal kostpengene være, hvilken type mat ønsker vi å servere, men det å gå i dialog og skape gode refleksjoner sammen et godt tips. Et viktig tema i mange barnehager handler jo om det med psykososial miljø. Det her med at barn skal trives og ha det godt. Hvis dette et tema som du og din barnehage ønsker å sette på agendaen, så vil jeg absolutt anbefale dere å se på en nettside som heter dialogmodellen.no. Denne siden gratis, og opplegget utarbeidet på nasjonalt nivå. Dette kan gi dere gode tips til hvordan dere sammen kan planlegge et godt foreldremøte med tema om psykososialt miljø i barnehagen, og hvordan dette må forebygge mobbing. Vi kan også se på organisering av barnehagen, åpningstider, sommerstengte barnehager. Hvordan går det med vikarbruken? Har vi gode nok vikarer? Har barnehagen gode ordninger? Hvordan opplever foreldrene dette? Og hvordan opplever de ansatte? Dette gode spørsmål å diskutere for å få en best mulig kvalitet på barnehagetilbudet for barna i barnehagen. Som sagt så skal dere jo være med å bestemme årsplan. Men hvordan skal man det? Skal man bare legge frem årsplan når den ferdig skrevet og ha en underskrift? Eller skal man være med i hele prosessen? Dette varierende fra barnehage til barnehage. Diskuter hvordan ønsker vi å ha det her hos oss. Sikkerhet i barnehagen ofte et tema mange velger å sette på årshjulet. Det samme budsjett og drift. I barnehageloven det 3 ting som lovfestet som dere skal snakke om. Og det budsjett, drift og arealutnyttelser. Dette kan dere lese mer om i barnehageloven med forskrifter. Når man sitter i SU da, så kan det jo være mange som ønsker at saker skal tas opp i SU. Men vi har en tommelfingerregel en tommelfingerregel kan være at dersom saken bare gjelder ditt barn, kan du ta det opp med PED-leder eller styrer. Dersom saken kan tenkes å gjelde flere barn og foreldre, eller av en mer prinsipiell karakter, kan det tas opp i samarbeidsutvalget, og eventuelt i foreldrerådet. Et eksempel der jo at mange kommer med innspill til SU-leder. Hvis man har en utfordring mellom seg selv og styrer i barnehagen. Da det mange SU-ledere som tar kontakt med oss og lurer på hva skal jeg gjøre med denne saken. En forelder har kontaktet meg og lurer på om vi kan bistå i utfordringen mellom den enkelte forelder og styrer. Leder av SU blir da ofte litt rådvill og tar kontakt med oss. Og det vil vi absolutt anbefale deg som leder av SU. Hvis en forelder tar kontakt med en utfordring mellom seg selv og styrer, så vi i foreldreutvalget en god kontakt å ta. Si til denne forelderen at ta kontakt med foreldreutvalg på barnehager, de kan gi deg gode tips og råd. Det ikke din jobb som SU-leder å være talsperson mellom en forelder og styrer. Men du kan gjøre en god jobb ved å henvise til oss. Det må også anbefale å gå i god dialog med styrer og prøve å løse utfordringen sammen også et godt tips. Når man jobber i SU, for å huske på alle de sakene man skal gjennom, så det lurt å lage et årsskjul for hvilke saker man ønsker å ha opp. Noen saker kan stå fast på årsskjulet hvert år, andre saker kan man velge å putte inn fra år til år i forhold til hvilke temaer man jobber med i barnehagen.
Et tips kan jo være at man etter tilvenning i barnehagen, når man kommer ut i september og oktober, så kan det være en god idé å sette på årshjulet at samarbeidsutvalget skal diskutere og se på tilbakemeldingene fra foreldre. Hvordan har tilvenningen til barnehagen vært i år? Er foreldrene fornøyde? Er det noe de savnet? Dette er et bra tema å diskutere sammen. Man kan også se på brukerundersøkelsen, den kan kanskje komme i januar, februar. Så her er det bare å putte inn de sakene dere jobber med i et årshjul. Dette vil gjøre det tydeligere for dere hvilke saker dere skal jobbe med på hvilken tid på året. Da har vi vært gjennom mange ulike temaer som gjør dere forberedt på til å ha et samarbeidsmøte. Men det handler om det med gjennomføringen. Her også er dette et tema som går igjen mange ganger på våre rådgivninger i FUB. Derfor så tenkte vi å gi dere noen gode tips på gjennomføring av møtet. Og gjennomføring av møtet betyr ikke bare akkurat da man sitter på rumpa inne og har møte, men det handler om både forarbeid og etterarbeid. Før man skal gjennomføre et SU-møte, så er det viktig at man lager en saksliste, der alle kan spille inn. Både ansatte, barnehagen og foreldrene skal ha muligheten til å legge inn saker. De som sitter i barnehagens SU skal komme med innspill på sakslista. Sakslista til SU skal gjøres kjent for foreldrerådet. Og foreldrerepresentanten i SU, når de ser på sakslista og kan vurdere om noen av sakene burde diskuteres i foreldrerådet, slik at man fikk med seg flere foreldrestemmer inn i de sakene. Når man har sendt ut sakslista, og man har forberedt seg, så går man inn i møtet. Og jeg vil absolutt anbefale dere alle sammen å være godt forberedt til SU-møtet. Se på sakslista, se på dokumenter som følger med. Dette gjør at diskusjonene i møtet kan bli gode og reflekterte. Når man sitter i SU-møtet, så velger man først en referent og en møteleder. Dette er nyttig for å få gode, strukturerte møter. Man godkjenner referatet fra forrige SU-møte, godkjenning av saksliste, og om det er andre saker som skal tas opp på eventuelt. Dette gjør at dere har et godt møte der alle er forberedt på de sakene som skal opp. På de ulike sakene dere har, så må dere behandle en og en sak. Prøv å holde dere til sakslista, slik at det blir et tydelig møte, og alle får komme med innspill. Etter hver sak så fatter dere et vedtak, slik at alle i samarbeidsutvalget er enige om de forslagene som dere sender over. Her er det viktig at alle er enige om hva vi er enige om, ellers kan dette skape utfordringer. Når vi går hjem fra møtet, så er det fortsatt en viktig jobb som gjenstår, og det handler om å skrive referat. Referenten skriver referatet og sender ut til alle medlemmene i SU for godkjenning. Når referatet er godkjent, så skal det ut og gjøres kjent hos alle foreldrene i foreldrerådet. Hvis man følger disse tipsene, så har jeg stor tro på at dere skal kunne få gjennomført gode møter i din barnehage. Det vi har vært gjennom nå, det du har lært noe om, det er hvem sitter i SU. Hva skal du gjøre i SU? Vi har sett litt på lovverket om SU og foreldrerådet. Du har lært om forskjellen mellom foreldreråd, SU og FAU. Ulike roller i SU. Vi håper du har fått god innsikt i at dere skal lage vedtekter for disse rådsorganene. Hvilke saker som skal opp? Det må lage et årshjul for SU-arbeidet, og det må gjennomføre et godt samarbeidsutvalg. Vi i FUB, vi håper nå at du skal føle deg trygg på å få gjennomført gode samarbeidsutvalgmøter i din barnehage. Er det likevel ting du tenker at du lurer litt på, eller føler deg usikker på, så er det bare å ta kontakt med oss i foreldreutvalget. Du kan sende mail, eller du kan ringe. Vi har også en hjemmeside der som du kan finne spørsmål og svar på kanskje det nettopp du lurer på.
Vi i Foreldreutvalget ønsker dere lykke til med det gode og viktige foreldresamarbeidet i samarbeidsutvalget. Lykke til!